Hej folkens, hjertelig velkommen til min kanal. I dag så begynte vi dessverre midt i runden, fordi den første streamen stoppet. Og så har vi noen som driver og ser på oss. Ja. Så nå skal vi bare prøve å vinne, selv om det er litt umulig. Ja. Og etterpå så kommer vi til å ta en squad med Mathias. Som dere har sett i en sikkert har sett i en annen video. Nei, det har de ikke. Jo, du er med i en video. Bare at den, ja. Vi snakker ikke. Og den, ja, det er sant. Du må si at jeg har lukket play. Du må si det. Ja, det er han Lofoten play. Han er ganske bro. Det går ikke, da må du dra ut. Oh, ja. Nei, det var mitt ammo, Isak. Isak. Det var mitt ammo. Det var derfor jeg prøvde å stenge deg inne. Han så vi spiller vi drar hjem fordi at han vil spille den mot. Ok. Ok, jeg tar det. Iron Rift to go, så det er ikke vits å bekymre seg. Hvor da? Sorry. Du, hvor da? What? Og der. Takk. Jeg tar en kiste her borte. Ja. Så dere ser at vi starter en runde, det ser dere helt sikkert. Etterpå kan Mathias se på den. De fleste videoene jeg lager kommer til å starte mest i en runde, dessverre. Ikke med meg. Kanskje. Jeg vet ikke. Uansett. Hvem bryr seg? Vi bryr oss ikke. Jeg sa akkurat hvem bryr seg. Du bare, nei, vi bryr oss ikke. Ah! Du må edit. Den kiste. Idma. Har du rocket? Ja. Ok, kjæs. Ja, vi bare tar den. Er du klar? Hvor er riften? Ok. Kom an! Vi drar sånn cirka dit, kanskje? Er dere snart ferdig med runden? Snart er 21 folk igjen. Ok. Nei, 21 folk igjen. Er han sovefonen hjem? Ja, han skal... Han er sikkert snart hjemme. Kommer sikkert til å ta en gruppe. Jeg elsker han. Det er folk som fighter. Kommer du? Jeg tar et fly. Isak, jeg har et! Jeg må sette meg. Ok, ses den igjen, og vi skal vinne. Skal vi gå hit, og så lager vi oss high ground. Hopp opp! Axe! Trykk Axe! Ja, kom hit. Ta denne glider-tingen bort hit. Isak, hvorfor... Det er en fyr med sverd her borte.
Isak, hvorfor? Den fyren med sverdet her borte, kom vi går og tar sverdet. Hvorfor spiller du online da? Kom hit. Vi går og fighter der borte. Jeg synes i Ice King så finnes jeg den andre kuleste. Den andre og den første. Jeg hittet ganske mye. Kan vi kjøre low skin? Etterpå, ja. Veldig low. Vi må bruke alltid low skin, da. Ikke sant? Ja. Eller vi må bruke alt grått. Au! Er det i dag jeg dø? Revive, revive, revive! Du skal bygge et bedre. Ja. Kan vi gå i spillchat? Ja. Ha det, folkens. Takk for dere.